denne filmen skal vi se på leverandørkontokort. Hvis vi først tar en kikk på bokføring over leverandørliste, så kan vi på en enkel måte se eventuell saldo og forfalt saldo. Dette gir noe informasjon, men hvis man vil ha mer detaljer, så kan man gå inn på rapporter, leverandørrapportene og leverandørkontokort. Fra og til dato er obligatorisk. Hvis vi velger det tomt, så får vi feilmelding. Hvis vi velger rapporten for september, så ser vi at vi kan se på bestemte leverandører i fra og til leverandør, og eventuelt en leverandørgruppe. Hvis man har bokført en del bilag med valuta, så vil rapporten vise omregnet. Man kan også se på bestemte valutaposter i listen her. Vi kan klikke på OK. Her ser vi de leverandørene som har noen bevegelser. Hvis vi setter haket her, vis kun forfalte, så ser vi i denne rapporten kun leverandører som har åpne poster. Hvis vi viser de med null saldo, klikker OK, så ser vi alle leverandørene, også de med null bevegelser og saldo. Eller vis kun åpne, da har vi tre stykker der. Ser vi, den her har ikke forfalt, men den er åpen da. Hvis man vil ha en spesiell utskrift og trenger å ha hver leverandør på hver sin side, så kan man sette haket her. Eller hvis man har noen bilag som ikke er bokført enda, så kan man se effekten av de ved å ta med kladdeposter. Dette er leverandørkontokortrapporten. Hvis du lurer på noe omkring andre rapporter eller generelt om økonomikk, klikk på hjelp, og du vil komme til Ecopedia.